Nå skal det handle om øvre luftveier og anatomi. Luftveiene starter med nese og munnhulen og brukes til å frakte luft fra omgivelsene og ned til lungene. Hver celle i kroppen trenger oksygen for å kunne arbeide og for å kunne forbrenne næringsstoffer. Det dannes så avfallsstoffer, blant annet CO2, og de pustes ut, dette avfallsstoffet CO2 pustes ut gjennom luftveiene. Strukturene i øvre luftveier består av bihuler, som er hulrom i ulike kranieknokler. Det er nesehulen, det er munnhulen, det er svelget, og det er strupehodet. Da tar vi først bihulene, sinus, som heter hulrom. Det er slimhinnekledde hulrom som utgår fra nesehulen gjennom små åpninger. Og funksjonen er at det har betydning for gjenklangen til stemmen. Når man er forkjølet og har bihulebetennelse, så blir det puss i disse hulrommene. Og da hører vi jo at stemmen vår blir veldig annerledes. Nesehulen, det er beinvev som er kledd med slimhinne. Og så ser dere at det er noen sånne fremspring her, som kalles for muslinger eller konka. De er der for å skaffe en større overflate inni nesehulen. Og hvilken funksjon har nesehulen? Det er sånn at når vi puster gjennom nesa, så vil luften fuktes og oppvarmes før den strømmer til lungene, og det er en veldig fordel. Og i tillegg så fanger slimhinnen opp mikroorganismer og partikler i innåndingsluften. Så det er faktisk et poeng, det der å puste gjennom nesa. Da får man en filtrering av lufta. Og det er en fordel, for da drar vi ikke så mye fremmede partikler ned i lungene. Fra nesehulen og munnhulen så går lufta videre til svelget. Og farings eller svelget, det er et muskulært rør med slimhinne innvendig. Og her vil transportveiene for mat og luft krysse hverandre. Så lufta skal da passere nedover og forover mot larynx, altså strupehodet. Mens maten skal da passere nedover og bakover mot spiserøret. Og det er veldig viktig at dette skjer på en riktig måte. For å forhindre at mat kommer ned i feil rør, altså at det kommer ned i luftrøret istedenfor spiserøret, så har vi noe som heter strupelokket eller epiglottis. Det strupelokket fungerer som en fallem som lukker seg hver gang man svelger. Hvis da maten kommer ned i feil rør, altså i trakea, så vil man hoste, for da aktiveres hosterefleksen. Og det er veldig mye muskulatur involvert med svelging. Og mennesker med nevrologiske lidelser, for eksempel hjerneslag, de kan ha lammelser i svelg og munnen og tunge, og de har da større tendens til å få mat ned i feil rør. Dette er figurer av strupehodet. Hvis man lurer på hvor strupehodet er, så kan man legge fingrene på halsen, og så kan man kremte litt, og da vil man kjenne hvor stemmebåndene er, og da sitter stemmebåndene på innsiden her av larynx. Larynx består av et bruskskjelett og flere små tverrstripede muskler. Og skjoldbrusken, det ser ut som et skjold, det kalles ofte for Adamseple. Og det er jo større hos menn, derfor så kalles det for Adamseple. Innenfor så sitter jo epiglottis, hvis vi ser strupehodet bakfra, så ser vi epiglottis, altså det er dette strupelokket som legger seg over trakea hver gang vi svelger, sånn at det ikke skal komme mat ned i trakea.
stemmebåndet slipper jo da luft inn, så hvis den åpen, så kommer det luft ned til lungene. Og stemmebåndet sånn at ved tale og sang så strammes og slakkes de, og da blir det en motstand mot luftpassasjen, det blir vibrasjon i stemmebåndet, og det dannes en tone. Så det bildet her så ser dere at stemmebåndene åpne, og luft kan slippes inn der. Du har kanskje merket at hvis du hører på radioen barn som snakker, så det veldig vanskelig å avgjøre om det en gutt eller jente. Og det fordi at strupehodet, og dermed stemmebåndene, de like lange hos barn og voksne. Men i puberteten så vokser jo alt, og hos gutter så vokser strupehodet mer enn hos jenter. Da blir stemmebåndene lengre, og stemmen blir dypere.